Norge er nå blitt sekularisert på flere nivåer. Men til tross for dette er kristendommen fortsatt en stor kulturfaktor og det aller viktigste i livet til tusenvis av norske borgere. Jeg liker godt å forske på forskjellige temaer og på forskjellige tidsepoker. Og da bruker jeg også forskjellige metoder. Fra nyere norsk kristendomshistorie til skole- og barnehaverelaterte temaer. I det siste har jeg holdt på med begge deler parallelt, og med et stort vitenskapelig arbeid i form av en monografi. I år har jeg utgitt monografien Norsk kristendomshistorie 1800-2020, fra selvsagt tro til mangfold. Her har jeg tydeligere nedenfra og mangfoldsperspektiver på framstillingen enn det mange andre har hatt tidligere. Det er ikke bare den norske kirke, prestene og kirkelige forhold som står sentralt, men også mennesker med forskjellig kristen tilhørighet og ulik grad av engasjement. Vekselvirkninger mellom kristendom og kirke på den ene sida, og stat, samfunn, kulturliv og ideologier på den andre sida, står sentralt i forskninga mi. I artiklene «Kristne barnehaver» og «Barnehaven er ingen søndagsskole» har jeg brukt intervju- og dokumentstudier for å få fram ny kunnskap om barnehaven, og for å sammenligne hvordan det blir arbeid med religion i barnehaver med forskjellig livssynsvedtekt. Jeg har nylig forska på skolen i Norge etter at reformasjonen ble innført. Da fant jeg ut at skolen faktisk profiterte på trosskiftet, mens reformasjonen ellers ofte førte til nedgang og stagnasjon her i landet. På 1500-tallet sikta skolen mot å skape trosmessig enhet, mens nå er skolen blitt en mangfoldsskole. Akkurat nå har jeg starta på et forskningsarbeid om det jeg kaller kristne strateger. Dvs. Si folk som i særlig grad har vært med på å utvikle strategier for norsk kristendom. Dette blir ei bok der mange forskere bidrar med kapitler, og den er inspirert av Rune Slagstads strategibok. I år er det 250 år siden Hans Nielsen Hauge ble født, og det blir en del arbeid med Hauge i jubileumsåret. Jeg har skrevet en artikkel om han i Lutherskirketidene, og holdt foredrag. Her kan jeg trekke veksler på antologien Hans Nielsen Hauge, fra samfunnsfiende til ikon. Den skrev og redigerte sammen med professor Knut Dørum i 2017.